bor Henriette Stenstrup. Skuespiller, komiker, en suksess og et multitalent. Men noe galt med Henriette Stenstrup, og nemlig den eneste norske kjendisen som ikke gjør noe for veldedighet i år. Hvorfor du ikke med på noen innsamlingsaksjoner, Henriette? Hvorfor ikke jeg med på innsamlingsaksjoner? Det står jo ikke på meg, for å si sånn. Jeg ringer hver gang jeg hører at det noe som skjer på innsamlingsfronten. Men de vil ikke ha meg, rett og slett. Nå sist Redd Barna, da. Vil ikke ha meg. Hvorfor det, da? Nei, grunnen de fleste oppgir den bedriften jeg har i kjelleren. Så du har en bedrift i kjelleren? Ja. Det jo sånn når du blir kjent og har litt suksess på TV, film, scene, så det ordentlig å merchandise litt og gi liksom fans noe tilbake. Så du har en bedrift i kjelleren som produserer Henriette Stenstrup-effekter. Krus, sengetøy, fleecejakker, dukker, you name it, I got it. Får jeg se, eller? Ja, vil du se den? Klart det. Men hvorfor skulle denne bedriften din være et problem i forhold til innsamlingsaksjonen? Det vet jeg ikke. Aften! Jep, her det. Ja, så du har altså en barnefabrikk i kjeller? Jep. Og det kan jeg skjønne at Redd Barna har litt problem med det. Men det jo et eller annet med at voksne folk hadde jo ikke fått plass her, ikke sant? De bruker mindre oksygen, spiser mindre, og så det med utgiftene at voksne skal ha betalt. Ja, de barna her får ikke betaling? Nei, selvfølgelig ikke. Altså, de har jo ikke tid til å bruke noen penger uansett. De jo her 12 timer om dagen, eller av og til 14-16 hvis produksjonen veldig høy, da. Men altså, alternativet jo at de skal gå på skole. Og det ikke noen poeng så lenge de ikke snakker norsk. De snakker ikke norsk? Nei. Eller, jeg vet faktisk ikke helt. Jeg har ikke snakket noe særlig med dem. Og så det jo ikke lov til å snakke her, fordi dette ikke noen syklubb. Dette en arbeidsplass. Du forstår Don't deg vel? Don't whisper in this room! Henriette, du forstår deg vel at det her ikke helt forenlig med Redd Barna sine verdier? Ja, det kan du godt si. Men du kan jo hilse de og si det at så lenge ikke jeg får være med på innsamlingsaksjoner og gjøre presse for disse produktene, så selger jeg ikke noe. Og da har jeg heller ikke råd til å betale disse voksne som skal ha betalt, ikke sant? Don't cough in this room! Så du påstår altså at det Redd Barna sin skyld, at du har en barnefabrikk her? Ja, det det. Men vi kan godt si det sånn at hvis du hilser dem og sier at jeg får litt oppstuss rundt disse produktene i den aksjonen, så vi skuls. Ja. Please, do work a little faster. And these stitches are very, very not straight. You have to be careful. Yes? Okay, see you tonight. Okay. Jeg skal bare... Kommer snart. You never look me in the eye, little boy! You work faster! You will not eat until next week! Do you understand? Okay, don't you look at me, you little pig! You look like a pig, and I hate you!